Ja, hei og velkommen til Bergen Offentlige Bibliotek sin livestrømsending. Dette er første timen av, og i dag skal vi se på første timen av Earthlock Festival of Magic, utviklet av norske Snow Castle Games. Dere som har et overvåkent argusøye, hva er et argusøye? Jeg er ikke helt sikker. Men dere som har overvåkne øyne, har kanskje lett merke til at på posten så stod det Snow Cannon Games. Det er nok ikke det de heter, det er Snow Castle Games, så alle dere fra Snow Cannon Games som har gledet dere til å se spillet som dere ikke har utviklet, beklager, i dag er det Snow Cannon Games et Earthlock vi skal se på. Uansett, Earthlock, hva er dette for et spill? Vi i biblioteket fikk dette innkjøpt via NFI, Norsk Filminstitutt sin innkjøpsordning for spill, og har hatt dette til utland på våre hyller i alle fall et par år, tror jeg nå. Det er vel PlayStation 4 vi har det for. Ja. Bare for å nevne det, for dere som kanskje er litt unge og ser på dette enten live på Twitch eller på YouTube i ettertid, dette spillet har en PG-rating på 12 år, så betyr det at hvis du er yngre enn 12 år, så er det kanskje ikke helt egnet for deg, og da bør du snakke med noen voksne før du ser dette, ok? Så ta og gå opp, spør de nå, så venter vi litt mens du går og spør. Men nå er det sikkert kommet tilbake snart. Ja, men ja, Earthlock, nå skal jeg ta og lese fra siden til Earthlock, til Snow Castle Games. Hva beskrivelsen de sier? De har kun en beskrivelse på engelsk, så her har vi brukt Google Translate for å oversette. Så hvis jeg bruker litt rare formuleringer, det vil jeg uansett gjort, men denne gangen trenger du ikke skylde på meg. Så det som står om Earthlock er et eventyrrollespill inspirert av de klassiske 3D-rollespillene fra slutten av 90-tallet, men med ny turbasert kamp- og karaktersproduksjon. Progresjon, beklager. Gå inn i en vakker verden hjemsøkt av den skjebnesvangre fortid, og bli med i et parti med usannsynlige helter på deres reise for å redde Amons onkel fra en eldgammel kult, og avdekke hemmeligheten bak Earthlock. Så det setter jo premisset for spillet. Her har vi et JRPG, utviklet i Norge. Vi skal følge helten Amon, vi skal finne ut om noen rare kulter, og så onkelen hans og noen greier. Veldig diffust, men sånn er det ofte i spill. Men jeg er jo ikke her alene i dag. Jeg heter Lasse. Dere har kanskje hørt stemmen før hvis dere har sett på programmet her, men med meg i dag har jeg også Helene og Grim. Hallo, Helene. Hallo. Er du klar for Earthlock? Er du klar for JRPGs? Er det en sjanger du liker? Å, ja. Er det et ledende spørsmål? Smule, men jeg er her for det. Ja, men det er bra. Har du spilt dette før i det hele tatt? Nei. Det er et sånt spill som jeg har hatt i hendene og vurdert å låne med meg hjem, og så har jeg bare tenkte at nei, jeg får ikke tid til å gjøre det. Så kanskje etter i dag så skjer det. Det var et rop etter hjelp forresten. Ta og send oss noe fritid. Uansett, god dag, Grim. Velkommen. Hallo, Lasse. Nå var ikke du med forrige gang til alles store, triste opplevelser, men i dag er du endelig med igjen. Endelig. Er du hypet på JRPGs? Er det din sjanger? Nei, altså... Eller dette er vel en NRPG, da? Det er jo norsk. Ja, altså, nei... JRPGs merker entusiasmen jo bare dalt litt, altså. Du sier det dalt, det betyr at det var rimelig høyt oppe før? Ja, det var høyere. Altså, alt blir jo høyere enn JRPGs. Nei, men dette er jo et NRPG, så da er det jo uansett bedre. Dette går fint. Ja, og jeg og Grim sitter på hver vår side av rommet, sånn at... Både faktisk og som metafor, ja. Da, for deres interesse i sjangeren, tenker jeg. Mm. Så slipper jeg å bli truffet av flygende knyttnever og andre voldshandlinger. Ja, det er nok fornuftig at vi har plassert dere der strategisk i dag, for å unngå unødvendig håndgemen. Nei, altså JRPGs er jo ikke det bare sånne waifu-simulatorer, da. Ja, det er ganske mye av det, så det skal ikke jeg si nei til. Jeg sier nei til det. Nei til waifu-simulatorer. Ja, der hørte dere dagens politiske exclamation fra Grim. Nei takk til waifu-simulatorer. Ja. Men ja, Earthlock Festival of Magic. Er du kjent med spillet der, Grim? Nei, ingen anelse. Ingen anelse? Ja. Så jeg er vel... Til en viss nivå er jeg ganske spent, i hvert fall. Er vi klare til å starte da? Nei, ikke helt. Nei, for inntrykket mitt er jo at du egentlig er rimelig lunken til sjangeren, og da blir du rimelig lunken til spillet. Ja, det er jo, men nå kan jo det bare gå en vei da. Det tenker jeg også. Det er, liksom, det er en lure beherkelsesteknikk, er liksom å forvente at dette her blir ikke så kult. Og så opplever du bare, altså, du hadde liksom forventningene helt på bunnen, og så blir det bare, ja, men dette var jo litt kul. Og så blir det gøy allikevel. Ja, vi setter på det. Setter på det ikke er sånne her unge tenåringer med overdimensionerte våpen som... Det høres ut som om Final Fantasy 7 ikke er favorittspillet, vet du. Jeg tror vi må reve der mot bekjennskap, altså. Ja, kanskje vi må finne et nytt bord å sitte mellom oss. Rett og slett, vi trenger en av de der glassveggene som vi har mange av nå under koronaen, så det blir nødvendig. Ja, nei, for egen del så har jeg...
hatt også som Helene dette i hendene. Det er Earthlock, et norsk JRPG. Dette ser kult ut. Det virker kult fra beskrivelsen. Og så skjer livet om man glemmer at ting eksisterer. Og så plutselig nå, når vi gikk gjennom samlingen rimelig nylig, så så jeg, oi, dette spillet virket kjempekult. Hvorfor har jeg spilt det? Sånn er det jo med alt i livet. Så det blir i hvert fall spennende å se hvordan dette er. Nå vet jeg at JRPG-sjangeren er veldig variert, og det er veldig hit and miss. Noe av spillene er superkult, og eter opp tiden din på null tid, mens noe liksom er totalt undersagt. Så hvordan dette blir, må vi jo nesten se på. Ja, disse froskene ser i hvert fall litt sånn interessant ut da. Ja, har du spilt Chrono Trigger noen gang, Grim? Nei. Nei, for det er jo der tankene mine går med en gang med de froskene her. Og musikken, den fine liksom pianomusikken som jeg nå bråker og overdøver, gir meg jo en assosiasjon til Final Fantasy X, som er liksom den rolige piano-introen før den så klart veldig melankolske fortellingen som er i Final Fantasy X, om så klart disse forventningene hjelper eller kommer til å underminere vår opplevelse av det, vet jeg ikke. Men jeg tenker vi ignorerer det og bare går rett inn i spillet. Vær så god, Grim. Jeg antar dette er Amon, som han heter. Kister rundt om i verden inneholder ingredienser, materialer, ammo. Det norske ordet ammo. Det norske ordet ammo, ja. Ammo 1920. Talenter, oppskrifter og eliksirer. Ja. Hvorfor ikke bare skrive ammunisjon? Ja, men det er bare flere bokstaver. Det er det kidsa sier i dag. Har du noe ammo der? Men jeg liker at det er tekstet på norsk da. Altså det er jo et norsk spill, så det er kanskje minste forventning, men det er jo ikke alltid det. Nei, det er ikke en selvfølge det der. Man bruker gjerne... Så vi bor i Umbra. Skulle vi kanskje lese dette høyt? Nei. Brutale herskere som sanket Ambri. Nå fikk jeg ikke med meg resten. De der så ikke ut som frosk. Nei, dessverre. Det var lite froskere her forholdsvis. Men det var på alt slemminger som drev på med noe kjipt. Ambri kjenner fast, og Ambri regnet over verden som dag... Vulkanutbrudd! Tsunamier. Dette er jo 2020-simulatene der. Og når sjøen roet seg igjen, var den mystiske rasen kun et minne, og Umbra var ny. I sine levninger ble blomster og beist smittet av Amri på godt og vondt. Mennesker og andre strevde videre. Snart vokste nye sivilisasjoner frem. Umbra er rolig nå. Or is it? I nord hersker det suvianske imperiet. Vi som har spilt Final Fantasy-spill før, vet at imperier er alltid bad news. The Imperium Strikes Back? Nei. Nei, altså det er alltid hvis det er et empire i Final Fantasy-spill, så er det jo. Jeg prøvde meg på en sånn her stjernekrigsreferanse, men... Ingen tok han dessverre, vi er ikke nørder, det er helt sant. Det kan godt hende at jeg sa en feil. The Empire Strikes Back. Ja. Det heter film nummer 5, det er helt sant. Nummer 5, i hva strekker for det? Fiender er svake mot forskjellige slags element og fysisk angrep, så varierer angrepene for å finne svakhetene. Det ser ut som en forskjellig type blomster alt sammen, da. Så er det... Rose-elementet og lilje-elementet. Her er det kun ett element som gjelder, med flamme. Skal du brenne alle blomstene? Oi. Oi. Åh, så koselig! Dette her, fire. Der, ja. Opp og stå, Taika! Bare en eksamen igjen, så kan de første kadettene ut og fly. Vi skal ut og fly. Jeg antar Taika er beiste. Ruff, ruff. Jeg er Taika! Inspiser, ok. To helbredende balsamer. Og allerede nå liker jeg level design, liksom, men de begynner med å gi deg en kiste du kan åpne. Det er alltid en god start. Hvor er Taika da? Forsvant Taika inn i inventarien min. Så rører en annen bilde av mammaen sin. Nerd! Klar for eksamen, ok. Alt er sikret ved lager i kommandør. Hyppelig soldat! Soldat. Da kan vi gå til neste. Yve, hva i all verden pønsker de på? Har ikke faren din leit at det er uhøflig og tydelig? Nå fikk jeg veldig Tre Nøtter til Askepott-følelse her. Ja, kanskje det er jeg som er den personen som voice-acted den gamle. Jeg er selv lært, kommandør. Jeg pønsker ikke på noen ting. Jeg skal ta den siste kamptreningen nå. Åh, så klart skal det bli nok nå. Men det var litt gøy da. Hvor skal jeg?
Til den siste kamptreningen, Ingrid, leste du ikke? Jo, men... Skikkelig løs. Dette er jo den skikkelige, altså dette her er selve testen. Klarer du å finne veien til kamptreningen? Det er den faktiske eksamen. Jeg føler jeg har noen flashbacks. Jeg tror jeg har startet dette en gang. Mm-hmm. Ivory heter personen, ikke bare Ivy eller hva de heter. Ive. Flotte norske navnet, Ive. Er det elfenben det? Jeg følger med. Ja, Ivory er det. Ja, det er det. Til og med generalets datter. Jeg vil ikke ha det på noe annet vis. Klar når du er klar. Hey, let's go! Ruff, ruff. Oi, skal du slåss med en NPC? Velkommen til siste kamptreningen. Vi starter med gul spiralkampferdighet. Hvis det ikke var en NPC han skulle slåss mot, så hadde det vært litt... PvP! Dette er faktisk et fightespill. Hvor er den andre personen så for? Gjemmer seg bak... never mind the guy behind the... hva det heter i... Oi! Hilfelle! Tordneve! Jeg ser, du har mistet helse, Yve! Røde ting gir deg tilgang til eliksiren. Vel røde ting å bruke eliksiren om helsen din blir vel. Så det virker som i tillegg til at nei, det er kun fargekodet. Så det gule oppe actions, eller egenskaper, det er røde til venstre ting. Men du bare banket den. Wow. Thunder Fist! Nå skal du se som om den flygende fiende. Bruke avstandsangrep for å treffe den. Bytt stilling for å få tilgang til den. Okay. Kom med det du har, instruktør. Jeg føler så langt at dialogen er veldig naturlig. Er det sånn jeg også ville snakket, hvis jeg hadde snakket dette? I denne leksjonen skal vi se på stillingen. Altså, det hjelper ikke måten Grim leser det opp. Jo, men det hjelper, men kanskje ikke i forhold til hva innholdet skal. Altså, det er jo god norsk, men det er jo på grunn av begrepsbruken, så virker det jo veldig kunstig. Ja, og så tror jeg, for min egen del, bare ikke vant å lese dette her på norsk. Nei, det er jo det at når jeg leser fantasy, for eksempel, så leser jeg alltid på engelsk eller nynorsk. Ja. Fordi blir det bokmål, så føles det bare feil. For liksom, de begrepene i en bokmål-kontekst fungerer ikke for meg. Ja. Nei, men og det er derfor kanskje også, jeg synes det er litt sånn, unormalt her, litt rart. Ja, for oss blir det gjerne det når du er så vant til den type setting. Og det er altså hva du kommer med bagasje, hvis du kaller det fra før av. Hvor kjent du er med settingen, med sjangeren fra før av. Ja, og da er det veldig enkelt å sette på liksom en tulledubb når du leser det opp. Her er ingen tulledubb. Det er en blodig alvor. Grim øver seg til hans fremtid som voice actor. Stemmeskuespiller, beklager. Herre, da har vi det på norsk. Jeg føler at i Norge så hadde det vært rom for sånne der trenertatt og Askepott kinovisninger, der det er oppfordret til at publikum snakker med munnleksene! Altså, det hadde vært en type performance-opplevelse heller enn bare en forestilling, altså. Men det er jo et sånt konsept i USA. Det er sånn der... interaktiv kino. Ja. Greie, det er jo... Men så poenget at folk skal snakke mens det er film? Ja, altså... Å, herregud, jeg hadde klikket vinkel på nulltid. Men det er en slags sånn interaktivitet, og så skjer det ting, ikke bare i filmen, men også skal du svare ting som blir spurt for breaking the fourth wall. Så litt sånn som noe som skjer på en skjerm, og så skal spilleren gjøre... Nei, jeg beklager. Ja. Så skal publikum gjøre noe som påvirker det som skjer på skjermen. Hvor har jeg hørt om dette før? Nei, det kan du si. Men første tanken om at dette var en kinovisning der folk skal rope til skjermen. Ingenting irriterer meg mer på kino enn folk som ikke vil holde kjeft. Av publikum. Ja, men det er den der... hun. Er det Rocky Horror Show? Rocky Horror Show, ja. Ja, det er et eller annet sånn greie med det da, som er en sånn interaktivitet. Mm. Fordi da snur de jo seg til kamera, og så henvender seg til publikum. Ja, det er jo sånn her, Breaking the Force Wars. Ja, så skal folk komme med sånn respons til det og sånt da. Det er en greie. Ja. Men da høres det jo ut som om spesielt at de forestillingene er laget for den type publikums... Ja da, for alle, det er ikke sånn plutselig... Det er ikke bare liksom man ser Iron Man 2, og så skal man slenge drit til
Hei. Iron Man. Hvordan, vi er allerede level 5 og level 7. Ja, vi har jo, altså dette er eksamen. Man har jo trent en stund da. Gratulerer, kadetter. Er det flere kadetter? Men er ikke det fint å ikke begynne på level 1? Jeg synes, det var et veldig godt spørsmål. For jeg synes alltid når man begynner å spille rollespill, bør man begynne på level 1. Mm. Jeg synes de spillene der man begynner å spille 5, 10 eller hva som helst, hvorfor? Det er så teit. Det er noe for å se, hva er forskjellen egentlig? Du begynner jo fra null. Altså, du kan jo ikke spille, så du begynner fra null. Da kan du like gjerne være level 1. Sånn. Altså, du kan jo si at på grunn av en eller annen type karakter, eller level-skalering, stats-skalering, så må man liksom begynne på level 5, fordi level 1 level 2, da er det så lite i forhold til level 5. Men altså, det er jo igjen hvordan man setter begynnelsespunktet til karakterene. Altså, en ting er når du spiller for eksempel sånn som Dungeons & Dragons, for eksempel, og begynner på level 5. Ja. Det, men det betyr jo bare at du har mer, jeg føler ikke når du setter deg og skal spille et sånt her spill. Ja, så du får jo tilgang til en haug med ferdigheter som level 5 i Dungeons & Dragons. Ja, men ville det vært en... Jeg vet ikke om det er noen forskjell her. Nei, men altså, det er jo opp til hvordan spillet er designet. Dungeons & Dragons er jo mer enn bare at du sitter ned og spiller en karakter. Nei, det er jo allerede etablert rammeverk. Men altså, dette spillet her er laget der levelene har de definert allerede. Altså, det er ikke noe som brukes jo, uten det, å spille. Ja, men det er det jeg mener, at der gir det mening at du kan begynne på level 5, men her. Ja, men det vil ha mye å si, altså level 1 og level 5 kan være totalt irrelevant i dette spillet, fordi begynnelsespunktet er jo det de som setter. Ja, men det er det jeg mener. At altså Dungeons & Dragons er liksom level 5 betyr jo allerede noe spesielt. Ja, men det er derfor jeg mener at du kunne ligge gjennom hvert level 1. Ja, det er det jeg også synes. Ikke 5, fordi det har ingen betydning for deg som spiller. Ja, men samtidig er det liksom den narrative funksjonen av det. Du er level 5 fordi du har erfaring. Så det er antageligvis derfor. For i Final Fantasy 7, som jeg snakket om tidligere, som Grim så klart elsker, så begynner jo Cloud som level 7. Beklager, som level 5. Ja. Når han da skal angripe den første reaktoren sammen med Avalanche for dere som har enten spilt originalen eller remaken som kom nå i fjor. Mm. Så klart, hele partien er jo også level 5. Men om det igjen, hva er begrunnelsen om han? Det er fordi han skal komme frem som liksom, han er en litt erfaren kriger, eller om det bare er fordi de tenkte at det greit stedet begynner, det vet jeg ikke. Oi, det er en frosk. Ish. Det er Onkel Ben, jo, ja. Han stod jo om i traileren, men da var det en annen person. Ja, for nå er vi i Amon. Mm. Altså, nå vet jeg ikke hvordan slektsbånd fungerer i denne verden, men de ser jo litt annerledes ut. Jeg ser ikke den familielikheten. Det kan jo være sånn fjellonkel, da. Det kan jo være denne Amrien, eller hva de snakket om, at det gjør at folk utvikler seg forskjellig. Ja. Plutselig så får du liksom en froskearm, eller? Ja, enten det, eller det der han er oppvokst hos... Da kan det være adoptiv, så er adoptiv nivå. Ja. Og... Oi, oi. Ok. Eller kan bare bli om til onkel. Onkel var mye kulere. Ja, jeg får litt sånne Star Wars-figur, Alien-assosiasjoner av han. Altså, han ser jo litt ut som Han Solo, bare som et rart alien. Det er det jeg tenker når jeg ser en onkel. Du kan si en daler. Er det sånn sølvdaler? Riksdaler. Riksdaler. 200 riksdaler tror jeg han at han har. Betyr kanonstillingen for å levere kraftige, eksploderende skudd. Har du potetskudd, var det så stor? Ja, det var noe sånt. La meg bare spidde. Hvordan klarte du å spidde på den avstanden? Oi. Men det er turn-based combat. Ja, det virker veldig tradisjonelt på hvordan kampen fungerer. Mm. Så langt. Spillet har jo så vidt begynt, så det er jo mye nyanser som kan komme etter hvert. Og det er jo, la oss snakke litt om spillet, nå har vi snakket om veldig mye som ikke er spillet. Men så langt, det visuelle uttrykket er jo kjempekult. Altså det er litt sånne myke farger og alt mulig sånt, så det er, liksom, det er ikke noe som skjærer seg i blikket. Og dette er jo et spill som har blitt gjenutgitt på Switch nå. Jeg har lyst til å si rimelig nylig, men jeg vet ikke hvor rimelig nylig uten å slå det opp. Men dette er jo et spill, altså når jeg ser på det visuelle uttrykket, så jeg får meg at dette kan fungere veldig godt på en Switch håndholdt. I tillegg til så klart på en TV-skjerm. Og det er jo en del av fordelen på, altså JRPGs generelt sett fokuserer på spillsystemene og på historiefortellingen heller enn liksom at det skal være fancy animasjoner og cutting edge grafikk. Yeah. Så klart alltid er det unntak, men
poeng at det er mer fokus på det narrative ja. Og det systematiske enn en grafikk og så videre. Ja. Nå la jeg også merke til at det ser, så de er level 1. Mm-hmm. Ja. Oh, ja, så de er ikke kadetter, så da er du sikkert narrativt med det. Så da er det nok det, ja. Uh-huh. At hun har... Hun er en badass. Ja. beklager dette norsk. Hun er en slemrumpe. Det er vel det på norsk. Jeg vet ikke om det er det lov å si på... Ja, det er jo PG-12 dette. Er det PG-12 ja. Å si slemrumpe? Ja, jeg tror det er lov. Altså, det, jeg brukte jo ikke det rumpeordet som min har en æ i seg. Det gjorde jeg ikke. Det er vel litt ufint. Ja, nå må ikke du si mer, Grim. Nei, jeg har ikke mer å si. Jo, det håper jeg, men ikke akkurat nå. Det her var jo på ingen måte farlig, da. Nei, så langt føler jeg at du har litt utfordring for dine lead gamer skills. Ja, det her, I could do this all day. All day. Det er jo også verdt å nevne at i JRPG generelt så er jo ikke spillet sin utfordring nødvendigvis det som trekker spillerne. Det er jo fortellingen, det er jo verdensopplevelsen, den type ja, ja. Ting. Det er systemene man bruker for å levele karakterene sine, for lagutstyr og så videre. Det er jo det som ofte er det fengende. Dette her er ikke Dark Souls. Nei. Og derfor er dette et potensielt spill for meg. Ja, for du foretrekker spill som ikke sparker deg og hopper på deg mens du ligger på bakken og sånt. Nei, helst ikke. En god historie. Ja. Det er noe av det viktigste for min del. Sjekket du i begynnelsen, Grim, om du har vanskelighetsgrader på et spillet? Nei, det gjør jeg ikke. Men jeg tror ikke det var det. Åh, så søte små mus. Halepisk. De var veldig koselige. Så er det slemt å skyte deg. Jeg må, altså, de her er the scourge of the earth. Ja, men de er koselige. Kanskje adoptere de i stedet for. Jeg må bare spørre, er det poteter de skyter med? For jeg synes det står potetskudd. Det står potetskudd. Jeg synes det er litt bortkastet mat, altså. Halepisk. Jeg lurer på hva de gule firkantene under helseindikatorene er for meg. Ja, for det er mastuen. Er det tilknyttet til helsen din på en eller annen måte, kanskje? Da fikk du en tilbake. Kan det være noe sånn... Kanskje en eller annen type action eller sånn der energimåter på en måte? Ja, noe sånn critical eller et eller annet sånt. Ja, altså, det jeg gjetter på er at en type energimåler at noen angrep tar mer, sånn at liksom det er en begrenset ressurs. Du ikke bare kan pumpe i gang de sterkeste angrepene hele veien. Ja. Men det er det jeg gjetter på, at jeg antar at det er en type energi. Så langt har vi ikke fått noen forklaring på det, så vi får se etter hvert. Faen, det er det. Skal vi ned, eller skal vi inn? Spennende statuer. Stikker ned. En av de viktigste tingene i JRPG, så klart, er å ikke gå der spillet vil at du skal gå. Mm-hmm. Fordi da går du glipp av mye skatter. Mm-hmm. Så du må alltid liksom, hvis spillet prøver å lede deg en vei, så går du en annen retning. Men nå ble vi misledet, ser du ut det. Ja, og vi fikk ingen skatter for det. Det er jo litt skuffende. Mm. For grunnen til at man gjør sånne ting, er fordi man vil finne hemmeligheter og den type ting. For det er jo det som er en av styrkene med JRPGs. De fokuserer igjen på det narrative, på systemer og så videre. Og så er det ofte ikke så veldig linært. Altså, de er jo linært i en historieforstand. Men det er ikke linært med at du trenger ikke å følge en korridor. Du kan utforske mange avsidesliggende, mange utstrekte greiner på et tre, da, hvis du bruker den metaforen. Ja. Ok. Er det noe med den lampen du gikk forbi? Den var jo fin og blå. Ja, men det er ikke noe... Og den fine grønne der borte. Jeg føler vi tutorial har sviktet oss. Hva er det som står her da? Ting. Helbredende balsam. Manual. Okay, det er bare kampsak. Du hadde nok sikkert gått glipp av noe tidligere, men altså, vi fikk jo ingen indikasjon på at noe skulle skje eller noe burde ha skjedd her. Ja. Det var jo litt spesielt. Hvordan er kontrollene så langt, Grim? Føler du at spillet gjør som du vil? Ja. Jeg merker at jeg har ingen kamerakontroll.
Nei, det er jo litt kjipt. Så det er veldig linært, sånn sett da. Ja. Veldig sånn korridorfølelse. Men det er jo også ganske typisk i JRPGs, altså det pleier jo... Det kommer jo fra tradisjonen om at det bare er 2D-flater som man kan bevege seg rundt på en eller annen måte. Ja, og selv med Final Fantasy 7 og den type ting, så er det jo 2D-flater der. Ja. Det ser ut som det er en illusion av 3D som allikevel bare er 2D. Ja. Ja, for sånn som denne biten her, når du ser kamera liksom flytte seg, og du går dit og dit, ble veldig tatt tilbake til noen Final Fantasy-spill ja. På akkurat det der. Ja, for dette er jo 3D-dimensionalt spill. Mm. Det er jo laget, eller det ser i hvert fall veldig ut som det er laget i 3D-dimensional, altså en, 3D, en motor som der de har laget levelsene i en 3D-dimensional virkelighet, eller virkelighet, sier jeg. En 3D-dimensional verden som da har blitt låst på kamera på en eller annen måte. Ja. Så kanskje burde de ha gitt mer fri kamerabevegelse, men det kan også være altså, på grunn av at de ikke har laget at man kan se alt fra alle vinkler, at de derfor har knyttet kamera bare til en synsvinkel. At de tenkte at det både fra et systemkapasitetsperspektiv, at de slapp å rendre alle sidene som ikke ble brukt, ja. Og fra så klart et estetisk perspektiv, ja, ja. At de vil at det skal se sånn ut. Ja. At det var flere grunner. Men synes du det er plagsomt, Grim? Vil du snu på kameraet? Er det et mangel, føler du? Så bare sånn generelt sett, så er det... Er det bare noe du forventet, kanskje? Ja, for min del så er det noe som jeg er vant med. Ja, men det er ikke noen krise. Ja. Nei, det kan være... Sånn, hvis du spiller en del sånne typer spill, så er du jo mer vant til det. Så når du ikke er vant til det, så blir det jo en omstilling. Nei, for det som er fint nå er at altså, da blir hver scene, hvert område blir presentert fra en synsvinkel som de ønsker. Ja da. Og det gjør jo at man har mer mulighet til å kunne portrettere det på en fordelaktig måte i forhold til hva opplevelse de vil gi. Ja. I tillegg så kan jo de gjøre til at man kan bruke mange snikete hjørner og sånt til å gjemme skatter og så videre. Så det hjelper jo også på level design. Ja, for det er ikke noe jeg har gått glipp av det. Det vet jeg ingenting om. Det var en kiste. Ja. Det er en hogg, tror jeg. Jeg liker at jeg kan løpe vekk fra fienden. Ja. Jeg lurer på hva denne indikatoren er det. Kanskje hvor tid de slutter å jakte på deg nå? Yep. Ja, for den viser jo to stykker jakter på deg nå. Ah, ja. Okay. En jakter på deg nå, og så da null. I hvert fall sånn jeg tolket den. Ja. Da er det kanskje bare noe du må trykke på, da. Som du ikke trykker skikkelig på. Jeg sa kanskje at det ikke var så vanskelig med JRPGs, men åpenbart er det litt vanskelig for noen. Samme fast. Death counteren er på 8. Noob counteren, mener du vel? Ok. Da tenker jeg at det er en puzzle her. Det er en puzzle. Og den puzzle, du kan unngå meg ut døren. Ja, det er sant. En puzzle, da må jeg snu. Nei, det er Grim prøver nå, altså han er jo en speedrunner. Han prøver en sequence break. Han prøver å komme seg forbi det uten å gjøre puzzlen. Det kommer ingen, kanskje jeg må bytte til den der, ja, riktig. Den må være den der treite gutten. Har det sikkert noe med at han er en rogue, virket det som, eller et eller annet sånt? Eller bare kanskje? Fordi han er the chosen one. Ja, den utvalgte ene. Ja, eventuelt. Se der, ja. Kan jeg lade Amir-kontrolleren min igjen? Ok. Ja, nå var det litt mer action her. Ok, kan du ikke gjøre noe med den? Ikke, du må sikkert finne den riktige fargen av... Ja, for nå har jo du en blå. Ja. Så du må sikkert finne en sånn grønn Amri-kontroller. Ja. Og så er det jo en rød der nede som gir deg de røde plattformene. Så det er sikkert noe der. Puzzles er jo, jeg... love-hate-forhold. Og det er jo noe som altså, det er gjerne et gjengående element i noen JRPG, men noen bryr seg ikke med det i det hele tatt. Men altså, en eller annen form for puzzles pleier de å ha. Men om de er komplekse eller ikke, det er jo helt opp til spillet. Ja. Er puzzles noe du er glad i, Helena? Jeg er veldig glad i puzzles. Ja. Spiller du noe særlig spill som har liksom puzzles? Altså, du spiller jo Zelda, så klart. Og der er jo puzzles et kjennetegn i alle fall, med nyere og så klart klassiske, ikke bare action-sekvenser. Ja, det er jo sånn som et spill jeg har spilt ganske mye, som er Dragon Age Inquisition. Mm-hmm. Der er det jo noen sånne puzzles rundt omkring hvor du skal
tegnet stjernebilde. Så du må få strekene riktig, for du kan ikke gå et sted flere ganger. Oh, ja, så liksom du beveger deg i en rett sekvens? Ja, du må gjøre det og finne ut av det da. Jeg synes det er veldig gøy da. Ja, ok. Ser det ut å være en annen type fargepøssel? Mm. Jeg får ikke full tilgang. Kanskje du kan ta ned disse her, hjelper det? Nei, for da kommer du ikke videre. Eller? Jo, du gikk den døren. Ja, det... Dette minner meg litt om de der sånne trialsene i Final Fantasy 10, hvis du vet hva jeg snakker om. Ja, det er litt samme greia. Mm. Jeg får litt, ikke veldig mye, men bitt litt Prince of Persia's Sense of Time. Ja, ja det er også hele altså, de der sånne ørkenruin-estetikken og lyset her er jo litt på den. Oi, her skjer noe skummelt. Fram med potetvåpnet. Yep. Oi, her må vi, her er det potetetid. Let's go, potato! Oi, en ristende jord! Tenkte golem en gang. En tempelvokter. Ikke bare en tempelvokter. Dette her er bestemt tempelvokteren. Men la oss forandre stilling. Jeg tror vi trenger alle potetene vi... Å, han bommet. Hvordan klarer han å bomme med å riste tilbake? De hoppet akkurat når det ristet. Ja, det er sånn som hvis flyet styrter rett før det treffer bakken, så må du hoppe. Så går det helt fint. For sånn fungerer aerodynamikk. Hva synes dere om at dere får med noen særlig om musikken så langt? Ja. Ja, hva synes dere? Er dette her, er det hype? Er det, passer det til opplevelsen så langt? Ja, jeg, dette er rett med sånn type musikker som jeg liker. Ja. The Norwegian Mod skriver i chatten. Ja, det er tilbud på dette spillet på Steam. Oi! Yeah. Ja, det er jo sånn høstsalg akkurat nå også. Ja, så... Høstsalg, som jeg sier. Å, vi har fått trophy. Det er det viktigste på dagen. Zabrium Seeker. Da sier jeg meg fornøyd med dagen. Vi har fått et trophy. Det skjer alt for sjelden på første timen at vi klarer å få et trophy. Men jeg sa jo at trophy var jo på engelsk. Føler dere det er liksom en missed opportunity heller? Jeg tror det har med PlayStation å gjøre. Ja, det er jo greit, men altså, det er jo utviklerne, tror jeg, som har sendt liksom inn forslag til trophies. Altså, hadde det ikke vært kulere å ha norske navn på trophiesene? Og hva navnet på engelsk var? Jeg bare fikk med meg at det var trophy. Ja, Treasure Seeker eller sånt heter. Nei, Sabrium Seeker, gud vet. Poenget, altså... Troféet hadde ikke vært kulere hvis det var på norsk. Liksom da, for de engelsktalene som spiller det, så har det liksom blitt eksotisk. Liksom, dette norske. Jeg vet ikke hva det betyr, men det var så kult. Det tenker jeg. Eller er det bare teit? Nei, jeg ville likt å ha det på norsk. Ja. For det er sikkert noe med at... For du kan sikkert ha spillet på engelsk og regnere med. At det er derfor at det skal bare være... Jeg synes det hadde vært gøyere å ha norske navn på trofiene. Men jeg tror på lokaliseringen. Så er det veldig mange forskjellige språkinnstillinger som man kan bruke. Men det kan jo hende at det har noe med PlayStation-innstillingen. Hvis Grim for eksempel har PlayStation og skrudd inn på engelsk språk, så kan det hende at derfor achievementsen er på engelsk. Så det kan jo hende at det ikke er deres feil. Ja. Norwegian Mod synes det er greit å ha det på engelsk, ja. Men han vet ikke om du skjønner poenget vårt. Det... Vi skal ikke krangle, vi skal bare ta og se litt Miss Billy igjen i hans retning. Det går helt fint. Eller hans retning. Jeg skal ikke anta her alt for mye. På deres retning. Deres retning, det er mer nøytralt. Det er jo veldig forståelig å ha det på engelsk, men det hadde vært gøy. Ja, da blir det gøy. Slipper man, altså, ja. Det er bare det. For min del, jeg synes det bare hadde vært gøy. Du trenger ikke forvirre publikum, men det er alt for mye, kanskje. 300% unnvikende. Det er jo insane. Ja, og nå er det noen sånne leveling og greier. Ok. Nå begynner det å bli spennende. For jeg liker jo systemene i JRPGs. Ja, der ser du de der gule, det er Amri. De der gule firkantene som... Jo, det er en eller annen type ressurs, det har jeg forstått. Men hva vi bruker det til, vet vi ikke enda. Ja, for dette er litt sånn en leveling tree, der du velger hvordan du skal utvikle deg. Ja. Så ja, du har 20 egenskaper nå, men kanskje blir du en ninja, eller du blir en cat burglar, eller jeg vet ikke hva han kan bli. Jeg ser du får forskjellige statutviklinger der. Det er jo kult, for da er det jo også... Hvis du spiller på nytt igjen, så får du jo muligheten i teorien til å kunne utvikle karakteren i nye retninger. Ja, det er jo... Og det er jo en av de tingene som jeg liker veldig godt med JRPGs, eller rollespill generelt, er jo muligheten til å kunne forsøke å spille forskjellige måter hver gang, med at karakteren fungerer på forskjellige måter. Absolutt.
så klart de fleste. Altså, nå kommer jo Final Fantasy 12 Zodiac Age ut på PlayStation og PC-en. Jeg har lyst til å si det var i 19 eller 20. Switch også, ja. For der er det jo, altså Final Fantasy 12 er jo et spill som er rimelig åpent, men når det kommer til karakterutviklingen, så hadde aldri karakterene tilgang til alt det samme utviklingen, som gjorde til at generelt sett, hvis du ikke var super offensom, så førte det til at liksom, du følte samme modell på alle karakterene dine, og så ble det same-in. Det hadde ikke noe å si hvem du brukte. Men med The Zodiac Age er det sånn du kan låse deg til spesielle klasser, sånn du bare har tilgang til deler av utviklingen, sånn du blir tvunget til å forsøke forskjellige ting. Men så er det også mulighet til, ok, denne gangen har jeg hovedpersonen som kriger, neste gangen har jeg hovedpersonen som tyv, neste gangen etter det er han som en magiker. Så det gir deg muligheten til å forsøke det systemmessige i spillet på forskjellige måter hver gang du spiller. Det er litt lav lyd. Er det meg som er lav lyd på, eller er det... Det er sikkert hvis du flytter mikrofonen din, Grim, sånn at du prater rett igjen. Det går ikke an å flytte mikrofonen nærmere. Jeg har ikke så mye viktig å si allervis, så da går ikke glipp av så veldig mye. Han sparer de viktige innsiktene til podcastene våre. Vi har jo også en podcast som vi tar opp samme dagen som vi lager livestream. Så hvis du går inn på bergenbibliotek.no/spill, så er det en egen lenke der som leder dere både til vodsene av de eldre første timene av episoden, men leder dere også til podcasten Ludofilene, der vi da snakker om diverse ting fra våre spillinteresser, og alt fra hummer til kanari. Jeg vet ikke om det strekker så veldig mye fra to ekstremer, men sånn er det i alle fall. Ja, fra denne ene spiselige saken til denne andre spiselige saken. Fra den ene litt sånn uvanlige spiselige saken til den andre uvanlige spiselige saken. Jeg føler liksom, det er ikke så stor variasjon her, egentlig. Det er så stor forskjell. Ja, vi er både flinke og ikke flinke til å holde oss på tema. Ja, men altså, samtaler er ikke poenget med samtaler, at de går der tankene går, og tankene de har ingen fastsatt mønstre som er verd å få med seg. Ja, jeg håper det er ingen psykologer i chatten. Jeg må jo bare anbefale podcasten hvor jeg og Lasse skulle snakke om vår best-of-liste, som endte bare om at vi snakket om Assassin's Creed. Ja, det er det også. Hvert år på slutten av året så tar vi spiltime og skriver en nettsideartikkel der vi forteller om de beste spillene, eller de spillene som vi har spilt i år, som vi føler liksom har suttet seg igjen mest som noe kult. Og det vi da skulle snakke om på den podcasten var så klart det vi hadde spilt i 2020 i karantene over 2020, men endte opp med at vi bare snakket om ett av de spillene. Så det var jo litt tunnelfokuset der, men det var en god samtale. Jeg likte jo hva vi snakket om. Det var veldig gøy. Vi har fått en ny karakter. Kadin! Så søt! Det forsvant da når vi ble menneske. Tålmod, unge mann. Vi åpner snart. Okay. Nå er det en kanin igjen. Eller er han en kanin? Han har i hvert fall søte ører. Kanskje det er en sånn gris. Ja, jeg lurte litt på. Det er på coveret. Ja, det er jo sant. Det er jo en haug forskjellige antromorfer og så videre på coveret. Og da får jeg liksom oss igjen. Vi snakker jo om JRPGs som sjanger, og deres inspirasjon fra for eksempel Square sine spill, spesielt Final Fantasy-serien. Nå ser jeg på coveret. Ja, han er jo midt fram på coveret, eller hun, jeg vet ikke. Her antar jeg at alt er han, fordi jeg er han selv. Men poenget mitt var at altså, Final Fantasy 9, som jeg egentlig får en del av assosiasjonen til når det kommer til det visuelle med dette spillet, så er det jo veldig mye sånne der små dyreraser og sånt som er rundt omkring, som den der kan minne meg om. Å, fint kart, det har ikke jeg sett før. Sånn veldig håndtegnet-aktig. Ludofilene er jo også en del av Bobcast, så at den ble funnet. Så Ludofilene finnes under der også. Men, ja, det er jo e-biblioteket det ligger under. Ja. Du kan for så vidt også søke på Ludofilene inne på Spotify, hvis man har Spotify. Yeah. Ja, eller SoundCloud, hvis du foretrekker nettleser. Du kan bruke play.spotify.com. Du kan også bruke google.com. Så det er mange måter å finne på, men det er jo, ja. Nå har jeg delt i chatten URL-en til spillsiden, så der finner du alt spillinnhold fra Bergen offentlige. Der finner du også en oversikt over Bergen Bibliotek sin komplette spillsamling. Helt nede på siden så er det forskjellige lenker til de forskjellige konsolene og de forskjellige de forskjellige typer spillmediene vi har. Er basert på hva plattform, eventuelt om det er bøker eller papir eller brettspill og så videre, hva det er. Så der er det mye spennende å låne. Ja. Inklusivt dette spillet her, Earthlock, som vi da har fått kjøpt inn via NFI Norsk Filminstitutt.
Så da, det skal i teorien finnes på nesten alle bibliotekene. Ja, og vi har dette på PlayStation 4. Jeg tror det er den eneste plattformen vi har så langt. Om vi også får kjøpt det inn på Switch og så videre etter hvert, det får vi se på hva som blir gjort tilgjengelig. Jeg vet jo at som sagt det er kommet ut på Switch, men om det var kun en digital utgivelse eller om det har kommet fysisk, det vet jeg ikke. Altså det må vi se på etter hvert hva som skjer. Men hva er det du slåss mot, Grim? En blomst? Ja, noe sånt. Har du med deg, hva slåss man mot blomster med? Hjemme hos deg, når du skal slåss mot blomster. Hva gjør du personlig? Er det furie du bruker da? Nei, det er jo gjerne det at blomsten prøver å unngå bosser, da. Det var kanskje det som er den største kampen. Ja, hos meg så er det jo gjerne at uttørkelse er jo det sterkeste våpenet mot blomst. Eller for mye vann. Ja, det er det. Enten altså, de har dobbelt svakhet da. Altså, enten vann eller tørke, det er liksom svakhet med deres. Altså, enten for lite eller for mye vann. Så hvis vi tenker på elementsvakhet, så er du så glad at vann er svakhet, for da blir det jo druknet. Og tørke er jo en svakhet, så sol kanskje. Ja, nå vet jeg ikke om det er elementer i dette spillet, men kanskje til Earthlock 2. Kanskje det. Så vi har fått en medic nå. Men Grim, hvor onkelen er blitt av? Hvorfor har vi med oss den lille kompisen kaningrisen i stedet for? Jeg tenkte jo selvfølgelig på seriene våre, at jeg ikke skulle spoile storyen med å lese hver eneste tekstbolle. Men det har åpenbart skjedd noe, er det som er... Ja, det har skjedd noe. Ja, ok. Jeg og Lasse er alt for opptatt med å prate om alt mulig annet, at vi får egentlig ikke med oss detaljene. Men heldigvis kan vi som dere og kjære seere, hvis dere har gått glipp av noe av fortellingen her, så kan dere gå inn på bergenbibliotek.no. Helt øverst er det et søkefelt. Og hvis dere der søker på Earthlock, så kan dere bestille dette spillet og låne det hjem. Eller som nevnt i chatten tidligere, nå er det jo høstsalg på Steam blant annet, da sikkert også på Nintendos e-shop, og der er dette spillet på tilbud akkurat nå. Så det ser superspennende ut, og du vil ha det i rode leie, og du ikke har mulighet eller ikke ønsker å låne i biblioteket etter en eller annen grunn, så går du og kjøper det selv. Eller så kan du først låne på biblioteket, teste det litt, og ja, så kan du kjøpe det. Samtidig er det også alltid bra å støtte norske spillere. Nå er ikke vi reklame-business, men ikke norske spillere. Nå er det alltid bra å støtte norske utviklere, så... Ja, det... Det er kanskje kult å ha det i samlingen nok. Jeg har jo faktisk kontroll over kamera. Åja. Åja, du forstyrte nå? Ja. Da er det jo typisk bare noen områder som er sånn her locked, da. Ja, men sånn er det jo i en del sånne type spill hvor... Sånn at når du er med bygning og sånne ting. Kan du gå til buskene til høyre? Det er noe spennende med de så fine og grønne ut. Nei, det er bare buskene. Men da er det sikkert en sånn world map-greie. Ja, når du er på verdenskartet, så har du mer fri kameraflytt. Når du er i byen, så blir du dirigert. Mm. Men når du er ute i det store, så er det mer sånn open world. Og det er noen sånne soldings på denne indikatoren nede til høyre. Nei, venstre, mener jeg. Hva er det for noe? Her skal vi slåss. Skal vi slåss? Skal vi fighte? Nei, du er fiftet. Jeg får litt sånne assosiasjoner til Pokémon her også, altså på hvordan monstrene ser ut. Altså de er rimelig minimalistiske, kan man kalle det, på utseendet deres, på hvordan de er visuelt. Det er liksom ikke masse klumpete detaljer. De er liksom veldig... I alle fall de blomstene. To farger. Men om det er en generelt, altså så langt har vi jo ikke sett så mye av dette spillet. Så om det er et design som fortsetter, om det bare er det visuelle, eller det designmessige uttrykket de har bestemt seg på monstrene, eller ikke, det må vi jo se. Etter hvert som man kommer lenger i spillet. Ja, den kaninen hadde ikke så mange sånne gule petkanter under helsebæren. Nei, så da er ikke han så flink med de andre mystiske ressursene som vi ikke helt vet hvordan man skal bruke henne. Oi! Vannblubbe. Han var kjempekul med denne barten sin. Så langt liker jeg monsterdesignet. De er veldig koselige. Det er, liksom, det er jo spillet er jo 12-årsgrensen, men det er nok ikke fordi monsterdesignet er for skummelt. Nei. For de som er yngre, det er nok sikkert på grunn av kompleksiteten vil jeg se for meg, ja. Og kanskje fortellingens innhold. What is this? Trykk 1 og slå dem ut, Amon. Oi! Ok, jeg må vente til neste tur. Hvorfor har han to helsebarer, han er monster?
To deler av vann, kanskje. Oi. Oi, hva er det du gjør på? Det er det du kaller klasebombe. Det er absolutt PG-12. Det er altså den potetklasebombe, dette her. Ja, potetklasebombe. Absolutt, det var... Alt er lov. Oi, der var en portal eller noe. Det må nå være noe... Ja, visst. For det er jo en spennende del av spillet i denne sjangeren, er det som å utforske verden, og så finne steder som du ikke nødvendigvis har vært direkte ledet til, og så, hva er dette for noe? Ja. Så kan det jo hende at det er der du skal, men det kan jo hende at det er bare en sidefortelling, egentlig urelatert der du egentlig skal. Mm. Og det er liksom den måten å få oppleve verden på, det er jo for meg en av de gode tingene med sjangeren, synes jeg. Fordi det er opplevelsen heller enn å bare følge en fortelling. Det er litt annerledes, men jeg føler samtidig du forklarte noe hvordan jeg spiller Skyrim. Ja, Skyrim er jo en opplevelsessimulator for meg, altså det er jo... Ja, det. Og liksom gå rundt og oppleve verden, se de fine utsiktene, snike seg i de mørke hulene. Det er jo det som er gøy med Skyrim, synes jeg. Ja. Mens vi nevner Skyrim. Ja, for Skyrim har jo kommet ut med sin 15. utgave nå. Til alles store glede. Vi har ikke på ingen måte ønsket oss Skyrim... Nei, The Elder Scrolls 6 etter hvert. Kommer dere i gang med det? Eller kom ut med det da. De har jo allerede kommet seg i gang med det, antar jeg. Men det må vi nok se lenge etter. Kanskje har Fyllingsdalen fått seg kulturhus. Da biblioteket har flyttet inn før Elder Scrolls 6 kommer ut. Kanskje ombyggingen av hovedbiblioteket er ferdig? Ja, for tiden skjer det jo ombygging på biblioteket, både i første etasjen og i kjelleren. Vet du hvor tid det er prosjektert ferdig? Det står i BEA at Bergensvisen er 2024. Så du får dine biblioteksnyheter om hva som skjer i biblioteket du jobber fra BEA? Noen av de kanskje. Men 2024, altså, det er jo rimelig optimistisk, da, tenker jeg, når det kommer til offentlige byggeprosjekter. Ikke for å være frekk, men ting tar gjerne mer tid enn planlagt. Ja. Og for å være litt frekk. Så er det slevet, så er det på godt norsk. Ja. Dette er jo en godt norsk chat, eller strøm som vi har kommet gjennom tidligere, eller kommet frem til tidligere. Jeg må bare si at den ene planten der sitt ene angrep var barberblad. Mm. Og da fikk jeg i hvert fall Pokémon-følelser med Razor. Men det morsomme er jo at dette her er en plante, og planter har jo blader, men det er ikke typisk barberblader, for det er jo noe helt annet. Åh. Ja, men det Pokémon gjør også. Der er det plantehumor. Grass-types som har Razor Blades. Ja, og Pokémon-sjangeren, det er jo innenfor JRPG det også. Ja. Så det er jo så klart trukket fra mer enn bare Final Fantasy eller Square-spill. Det er jo også trukket fra... Oi! Denne var jo for veldig Pokémon. Sjekk Barton! Herregud, jeg er misunnelig. Jeg hadde gjort en trønder misunnelig. Ja, det kan jeg love deg. En pirat? Da lurer jeg på om vi har møtt alle karakterene som er på coveret. Spoilers! Nei, det er på coveret, ok. Ja, det er coveret. Så langt var dette veldig kjekt da. For altså, det virker som om spillet har gått nok driv til at han hele tiden driver deg fremover. Du har noe å gjøre på. Altså, du går liksom ikke rundt og tenker, hva skal jeg gjøre nå? For det er jo problemet gjerne med åpne spill. At du får for mye frihet til å gjøre det du egentlig har lyst. Du får for mye frihet til å gjøre alt mulig rart. Ja. Sånn at du egentlig ikke får driv til å gjøre hva spillet kanskje har brukt best tid på å utvikle. Ja. Og da blir det jo til sånn som når jeg spiller Assassin's Creed, til at jeg bare suller rundt og gjør sideinnhold, og så får jeg aldri med meg selv hovedhistorien, som gjerne har brukt mye tid på. Ja. Og så klart, jeg får jo mye gøy ut av den opplevelsen, men jeg går kanskje glipp av mye også. Ja. Tentacle desk. Å, stilig, ass. Men man bare tar tilbake med. Musikk er... Veldig god musikk, synes jeg. Jeg har mast for mye til å sette meg godt igjen. Nei, det var nå når vi kom i denne her... Men var dette den samme musikken som var når vi slåss mot denne tempelvakten? For da er det jo typ en boss-musikk, tenker jeg. Jeg tror ikke det. Jeg tror ikke han er helt like, hvertfall, for jeg først reagerte på han nå, egentlig. Ja. Men jeg synes generelt musikken gjennom spillet... Men jeg har ikke lagt så veldig mye merke til han, så... For meg, altså, siden jeg ikke har lagt noe særlig merke til han, så føler jeg at han glir for mye inn i bakteppet for min del skyld. Men altså, en del musikk, så er det bare det at du må
faktisk ta deg tid til å lytte til den, før du oppdager at, at det er noe å lytte til. Det er ikke nødvendigvis noe som tar tak i deg og trekker deg i barten. Som. Nei, men samtidig så... Jeg vet ikke, jeg synes i hvert fall at han glir godt nok sammen med spillet, at du merker ikke han sånn, men sånn som nå, så tok han oppmerksomheten min i hvert fall. Ja, ok. Ja, for det er jo noen spill der musikken altså bare treffer deg med en gang, liksom, oi, hva er dette for noe kult, liksom bare setter spillpause i gåsa inn der, og bare må høre på musikken. Ja. Men for min del, så langt har jeg liksom følt som om musikken er et bakteppe. Mm. Musikken er et bakteppe i dette spillet, så langt som jeg ikke har prøvd å få sin plass på forsiden av lærerte. Og det er jo sånn generelt musikk blir brukt, at det skal være et melodiøst bakteppe, heller enn det som er hoveddelen av spillet. Mm. Kyss fra lys. Fra lys. Y med tøddel, altså. Det var en tøddel. Hvordan uttaler du Y med tøddel? Godt spørsmål. Ja, jeg vet ikke. Prøve en gang. Men det var relativt enkelt å forstå seg på hvordan man skal spille spillet. Det er ikke for komplisert med masse... Altså, det er massevis av tekst som er sånn her. Men... Kanon S. Superversjon av Amons kanon. Oi, stor blå. Jeg føler noen spill gjør ting overkomplisert med alt mulige muligheter. Det er sant. Altså, du har jo en serie som jeg er veldig glad i som heter Disgaea. Det begynte jo med Disgaea 1. Altså, poenget der er at det er et taktisk RPG-type Final Fantasy Tactics. Men litt av poenget der er at du kan grinde karakterer til level 9999, og så kan du reinkarnere dem og begynne på en igjen, men de beholder visse progresjoner. Så det er liksom litt evighetsgrinding, og så kan du også gjøre tilsvarende med at du går inn i en item world der du grinder våpnene dine til masse levels. Og det er liksom det grunnprinsippet i det første spillet. Der du gjør det med en haug med karakterer du kan lage. Og så på hvert spill så har de lagt nye nivåer av kompleksitet oppe dette her. Så nyeste var vel 6-eren, så jeg ikke har spilt sånn. Den kom vel på Switch nå i sommer, tror jeg. Da har jeg ikke spilt så langt. Jeg driver fremdeles på en 5-eren, men altså, kompleksiteten racker virkelig opp hvis du ikke har spilt noen av de tidligere spillene og skal begynne med det. Så altså, du blir sittende der som et brød. Du forstår veldig lite av hva som skjer, og du har på ingen måte mulighet til å optimalisere det, fordi det er alt for mange faktorer å følge med på. Og det er jo kult hvis du har spilt serien før, hvis du allerede er inne i systemene, men hvis du kommer der helt frisk, uten å ha spilt det seg før, så blir det jo alt for overveldende. Ja, nei, det er jo for en ny spiller, så ja, å ha for mye kompleksitet i det, i hvert fall for min egen del. Det er noe som da er, ja. Så det går egentlig litt på hva utvikler forventer om sine spillere, og hva, så klart, hva spillere ser etter sin spillopplevelse. Fordi sånn som med Final Fantasy-serien, så er jo det, en av styrkene der er jo at hvert spill de bygger, altså du kan si at de bygger litt på samme modell, men de gjør store endringer på hvert. Sånn hvert fungerer systematisk forskjellig fra tidligere. Altså, du har jo sånne serier som Dragon Quest og sånne ting som er mer strømlinjeformet i at spillene bruker mye de samme systemene etter hvert. Men det gjør jo altså at du kan plukke opp hva som er spill i serien uten å ha spilt noen av de andre og føle at du liksom får den autentiske opplevelsen. Mens Final Fantasy, da må du spille de forskjellige spillene for å få den spesifikke opplevelsen for alle forskjellige. Men det betyr jo at altså, for nye spillere, eller spillere som har lyst til å fortsette med opplevelsen at før, så er jo det veldig fint. Men for oss som er litt gamle og litt sånne her grizzled veteraner som gjerne vil ha litt mer enn det jeg opplevde når jeg var 12, så er det litt kjipt da. For jeg vil jo gjerne også at systemet utvikler seg. Ikke nødvendigvis til Disgaea-nivåer. Men at jeg føler liksom, okay, at dette her tar mitt intellekt seriøst. Det betyr ikke nødvendigvis at jeg vil ha et system som krever at jeg bruker 15 timer på å sette meg inn i det. Men jeg vil jo liksom gjerne ha... det er fint når det bygger på tidligere og lar meg liksom føle at det er en utvikling i kompleksitet. Ja. Hva tenker du, Grim? Liker du... altså, dette er jo kanskje ikke din sjanger med spill, så jeg vet ikke om det er problemstillinger du har forholdt deg til. Det er... ok, la oss tenke på din hovedsjanger, er jo fighting games. Ja. For eksempel Street Fighter. Du spilte vel Street Fighter 4, tenker jeg? Bare bitt litt. Men, ja. Det var femmeren som er hovedspillet ditt? Nei, det er vel Tekken som egentlig er hovedspillet. Ja, ok. Men hvor mange av Tekken har du spilt da?
Siden Tekken 4. Ja, er det en kompleksitetsøkning der, føler du? Eller det er liksom alltid, det har alltid vært de der syke kombo-greiene sine? Ja, det har alltid vært... Okay. Altså, om noe så går vel den sjangeren der inn i en forenklingsprosess. Ja. Der de føler at for å treffe et større publikum, så er de nødt til å gjøre inputs lettere. Mm-hmm. For min del... Det er jo det som har skjedd med Guilty Gear-serien nå nylig. Ja, men altså, ikke i så stor grad som det har på en måte... Det er fremdeles Shoryuken Motion, så... Ja, absolutt. Så, altså. Så. Men du har liksom ikke, altså, i Tekken spesielt er jo kjent for sine veldig lange kombo-rekker. Ja. Og det er jo noe som er litt forenklet når vi snakker om Guilty Gear Strive, som er det nyeste som jeg har brukt alt for mye tid på i år så langt, så er det jo igjen det at altså, fra før så hadde du også mye lange kombo-rekker du kunne chaine ting og fortsette å bære komboene dine sånn type i et halvt minutt før fienden faktisk fikk gjøre noe. Ja. Og den type ting har du jo fjernet for å gjøre det mer tilgjengelig, at man kan spillet uten liksom å få denne halvt minutts timeren før du fjerner. Ja, og det i seg selv tenker jeg er en god ting. Det er å ha arbitrære arbitrære vanskelighetsøkninger bare for å så... Ja, for det går jo på inputs, det går jo på altså, teknisk kompetanse da, på en eller annen måte. Altså, ja. Det som er spennende er ikke nødvendigvis at jeg klarte å gjøre denne motion. Det som er spennende er jo strategien og taktikken. Ja. Synes noen i alle fall. Ja. Noen synes jo at igjen det at å klare å naile den komboen som tok fienden fra 100 til 0 uten at de fikk gjort noe er det gøyeste. Absolutt. Og det er, hvis du har et, hvis det er noe som er vanskelig nok, så gjør det at det blir imponerende å se folk klare å gjøre det på høyt nivå i tillegg. Mm-hmm. Så det skaper jo en dimensjon der som... Absolutt, og der er det jo igjen altså, forskjellen fra mellom en casual-spiller og en mer profesjonell konkurransespiller, er jo igjen det at altså, de klarer å gjøre ting som du ikke kunne klart å tenke på en gang, fordi altså kompleksiteten både på tanken som er til for å klare å utføre noe sånt der, eller finne på noe sånt der, og hvor vanskelig det er å faktisk gjennomføre, er mye mer enn det jeg og du kunne klart uten Gud vet hvor mye trening. Men det betyr jo også igjen... Oi, hva er dette her for noe? Er du på feil sted, kanskje? Ja, det var dette kan trene i hvert fall. Ja, men vi er jo for så vidt... Ja, det var akkurat det jeg skulle si. Det var jo et veldig, veldig passende tidspunkt og dø? Og gjøre the Grim Solution her. jeg tror du har vandret inn i et område vi ikke var klar for. Ja, for det er jo også en del av JRPG-opplevelsen, men åpen verden kommer du gjerne inn på steder som ikke nødvendigvis er laget for deg akkurat nå. Og da skjer gjerne ting sånn der. Ja. Men ja, da har vi i hvert fall sett litt på Earthlock Festival of Magic. Det første i Earthlock-serien, må vi vel si. For de er jo i gang, Snow Castle Games er jo i gang med å utvikle Earthlock 2. Det var vel jeg har lyst til å si 2019 at de begynte med det, men jeg skal ikke si det for sikkerhet. Men det er jo et spill som er under utvikling. Forhåpentligvis får vi litt mer info om det etter hvert. Og forhåpentligvis har de også fått støtte fra NFI, sånn at vi kanskje får se det i biblioteken etter hvert. Men det, altså, det er en fremtiden. Vi vet ikke hva som ligger der. Vi tar det etter hvert. Men vi har planer å være her, uansett. Ja. Men vi kan ta og begynne med hva vi syns av våre opplevelser. Hva tenker du, Grim? Nå har jo du suttet med kontrollen her. Du kom jo inn med forventningene helt nede med teppet. Hva synes du nå etter at du har fått en liten time med det? Jeg, altså rent mekanisk så funker jo spillet egentlig helt greit. Ja. Det funker, altså det er enkle kontrollere som spesifikt. Du gjør det du skal gjøre. Du gjør det du skal gjøre, men det er ikke min sjanger. Det er bare liksom tanken på å måtte lese alle de tekstboblene for å få med meg hva som skjer. Det er bare, nei, det orker jeg ikke. Ja, du vil spille et spill når du spiller, ikke lese en bok? Ja, det er sånn det. Det minner meg litt om at jeg spilte for så vidt et JRPG på PlayStation 2 for mange, mange, mange år siden. Jeg husker ikke helt hva det heter. Mm-hmm. Men ja, det holder. Det er ikke spennende nok i utførelsen. Altså et hvert 20 år, det er liksom der din begrensning ligger. Ja, godt mulig. Men det er min begrensning. Det er ikke spillets begrensning. Men da kan vi ta det videre til deg, Helene. Hva tenker du av hva du har sett så langt? Nei, jeg er fortsatt intrigued. Jeg vurderer å ta med og nytte av tilbudet som går ut onsdag neste uke på det på Steam. Ja.
Men tenker du skal få deg på PC da, at du skal kjøpe det, eller skal du ha på Switch? Det, du har jo også Switch. Det var det jeg tenkte, jeg skal undersøke hvordan det er på Switch, for jeg tror dette her er definitivt et sånt spill hvor jeg vil ha en kontroller og ikke mus og tastatur. Ja, jeg tror også dette her er sånn som fungerer veldig bra i sofakroken. Ja, så, men jeg synes det virker veldig, altså... Jeg har lyst til å vite mer. Det er noe med det som alltid er en viktig ting for meg. Hvis jeg har lyst til å vite mer om denne verden og sånne ting, så er det... Nå er vi jo... Vi har fått 2 trophies, men vi har jo bare skrapt overflaten av hva dette her egentlig handler om. Ja da, og vi har jo fått med oss veldig, veldig lite av fortellingen, siden vi har suttet her og mast som ja, bergenser gjerne gjør. Ja, jeg skulle gjerne hatt voice, altså stemme, ja, i stedet det, for tekst. Ja, vil vi nå det? Altså, jeg føler jo at nå har vi gitt... Snow Castle Games, dere vet hvor vi vil få tak i oss. Ja, vi har allerede vist i begynnelsen av denne episoden, viste vi våre fantastiske stemmeskuespillere. Det er sant, vi er klar. Kompetanse. Katatur, du er det på bare klare! Nei, men altså, på en side tenker jeg at voice acted the lines kan fungere bra, men... det er på ingen måte nødvendig, altså. Sånn som, jeg liker Morrowind mye bedre enn Skyrim og Oblivion når det kommer til dialog, for igjen, altså, du har de der store tekstboksene du kan lese, i stedet for litt sånn en litt kjipe dialogen. Og nå er det jo veldig mye dialog, typisk i JRPGs. Men jeg skulle gjerne hatt, for eksempel, introen. Ja, når absolutt. Når du bare fikk liksom bakhistorien, for eksempel, at der hadde du en stemme som liksom forteller stemme, da. For eksempel. Altså, sånne små ting synes jeg er veldig fint, da. Men... Nei, altså, det med voice acting, tenker jeg, altså, at voice actingen i seg selv påvirker jo stemningen så veldig mye. Altså, både fordi altså, hvordan voice actoren voicer linjen sin, altså det er som en lydbok, hvordan voice actoren voicer linjen sine, men også så klart hvordan stemmen fungerer med settingen. Og det legger jo så mye forståelse som egentlig kan bry med den forståelsen du selv vil ha. Og det er igjen det forskjellen lydbok kontra papirbok, dette her. Med at altså, du legger jo en helt annen forståelse inn i det du leser, enn det leseren vil gi deg. Så jeg vil ikke nødvendigvis synes at det er en styrke å kunne voice acte det, men samtidig så får du jo da en bedre, altså de gir jo deg en nærmere tilknytning til den visjonen utviklerne har det, om hva de vil at du skal tenke her. Fordi de vil jo coache voice acte det på en eller annen måte. Ja, jeg tenker jeg hadde likt en kombinasjon, hvor du får historien fortalt, men at dialogene går gjennom tekst. Ja, det er jeg såpass vant til... Men til den type. Ja, for da er jo du Pillars of Eternity, vet ikke om du har spilt det, en CRPG. Ja, for der er det jo, altså, det er jo i klassisk Baldur's Gate-stil og den type ting. Det er jo et CRPG i stedet for JRPG som dette her. Og der er det altså at voice lines til karakterene er voice acted, i hovedsak. Men det er en stor tekstbok, som i tillegg til linesene står det også altså, sånn som i en bok, står det hva de gjør, kroppsspråket deres og så videre. Men det er kun dialogen, kun bruddstykker av alt sammen som kommer som blir voice acted. Yeah. Og det er jo en litt cool kombinasjon, men det er jo altså, en annen måte å gjøre det på. Man kunne jo også ha tatt det sånn at i stedet for at det er faktisk voice acted, så er det litt sånn tullesvensk. Sånn, tenker du på Magica da, eller? Dunka party og sånt. Yeah, jeg vet ikke om du spilte Magica når det var en greie her for noen år siden. Mange år siden. Ja, det er kjempegøy. Men jo, men at man har en sånn... Indikasjon på at det er en samtale som... Ja, litt sånn simspråk, kanskje, ja. Og man får kanskje et litt sånt inntrykk av karakterens sinnsstemning. Ja, ja, absolutt. I stedet for at det blir veldig tydelig. This is my voice line, and I'm saying I am Matt Mercer, and I do every voice. Ja, nei, den kan jeg være med på. Sånn at du i hvert fall får en litt sånn om de er... Er de trist? Er de glad? Er de streng? Ja. Altså... Et eller annet mer for å få en følelse. Ja, for det var jo det de gjorde i Brothers, som vi også livestrømmet her for en stund siden. Og det er altså, som dere sier, det gir jo en indikasjon på humør og på stemning og så videre, uten å nødvendigvis ordlegge det. Yeah. Så du får liksom et mellompunkt der. Men ja, det var en digresjon til 1000. Poenget mitt var i hvert fall at altså, voice acting er ikke viktig, og jeg føler at det holder seg nærmere liksom, denne Final Fantasy 9, som jeg gjerne vil knytte dette til assosiasjon, liksom med at de bare har de tekstboksene, og liksom musikken og stemningen ligger i bakgrunnen, så liksom du får mer mulighet til å lage en personlig opplevelse. Men hva synes du om Earthlock da? Ja, jeg synes det var kult. Jeg synes det er spennende. At det gikk an å utvikle karakteren i forskjellige retninger og sånt, var absolutt mer enn forventet. At hver karakter hadde liksom 2 roller, en gunner og en eller annen type annen klasse, virket kult. Men
jeg husker grunnen til at jeg lå det fra meg, eller ikke lå det fra meg, til at jeg lå fra meg ideen om å spille første gang, fordi at altså, det ble sammenlignet så mye med Pokémon. Okay. Og etter Pokémon, okay, det er ikke mer, for jeg har spilt noen, eller prøvd å spille noen Pokémon, og jeg, det har aldri matchet med meg. Så jeg tenkte, hvis dette her prøver, eller det har mye likhet med Pokémon, så kan det ikke være noe for meg. Men nå som jeg har sett det litt mer, så tenker jeg altså, Pokémon-sammenligningene virker ikke rett. Ja, du, og da er det plutselig litt mer relevant igjen for meg. Ja, da må du bare Pokémon go to the library og låne der på lånekortet. Ja, så hvis du nettopp har spilt nye Pokémon, Brilliant Diamond eller hva det heter, det er jo kommet nytt nå i disse dager. Ja, det er en remastering eller ja, remake. Det er i hvert fall, hvis, når dere har spilt gjennom de, så er det bare å komme ned her til biblioteket og låne med dere Earthlock. Selv om jeg sier at det ikke er så veldig Pokémon-aktig, så kan det hende at dere synes det, uansett om dere liker Pokémon eller ikke, så kan det likevel hende at dere får en god opplevelse. Men nå er klokken mye, og vi må ta og gi oss, men før vi gir oss, må vi ta den tradisjonelle Yay or Nay-en. Hva tenker du, Grim, skal du spille videre Yay or Nay? No! Hva tenker du, Helene, Yay or Nay? Yay! Og jeg tenker Yay, faktisk. Ja. Det er ikke ofte du gir Yay, så det er ikke ofte, og det er ikke, jeg må jo innrømme at alle Yay-sene har ikke ført til at jeg har spilt de heller. Men det er som panikkskriket tidligere, vi trenger mer tid til å spille. Men der tror jeg faktisk vi må gi oss for dagen. Jeg trenger ikke å trykke på knappen helt ennå, Grim, for vi skal da si ha det til våre seere først. Ja. Dette her har vært første timen av Earthlock. Dette her er livestrømmen fra Bergen Offentlig Bibliotek, som vi gjør en gang i måneden, der vi da livestrømmer en time av et av spillene i spillsamlingen. Alle disse spillene som vi strømmer er spill som er tilgjengelig i biblioteket, enten til hjemmelån eller til spilling i biblioteket. Mm. Så hvis du ser noe du synes er spennende, så er det jo bare å enten gå inn på nettsidene våre, eller komme inn på biblioteket og se om det er tilgjengelig til forsøk eller til lån. Bergenbibliotek.no/spill, det er din ressurs, det bør være din ressurs, for spill i biblioteksammenheng. Der har du tilgang til hele samlingen vår, og så klart mange interessante nyhetsartikler, anbefalinger og så videre. Og så klart podcasten vår, Ludofilene, der vi snakker om alt mulig innenfor spillverden. Hvis dere har noen spørsmål, eller har lyst til å anbefale spill vi skal snakke om, eller hva som helst, så er e-posten vår spill@bergenbibliotek.no. Bare ta og send en e-post, så setter vi i gang en samtale der. Men med det tenker jeg vi tar oss i for dagen. Så jeg har vært Lasse, har planer om å være det fremdeles. Jeg har vært med meg og Helene og Grim. Det er hyggelig at dere var her. Jo, hyggelig at dere var her. Og med det sier vi takk og farvel. Ha det bra. Ha det.